Dagens gjest i Pengepodden har jobbet 18 år i Nordnett. Mister Nordnett vil mange kanskje kalle han. Nå skal han slutte i dette flotte selskapet. Velkommen til deg, Anders Skar. Tusen hjertelig takk, Bjørn Erik. Det er veldig hyggelig å få lov til å komme hit som en slags siste opptreden, en siste dans for å dele noen refleksjoner og tanker, og kanskje ikke minst også få uttrykke tusen takk for alle de her årene. Så tusen takk for det. Det setter jeg stor pris på. Sant. For det er jo en imponerende reise, det skal vi snakke om nå. Men aller først, hvorfor slutter du? Nordnett har aldri gått bedre enn det gjør nå. Ja, nei, jeg har ikke funnet noen ny, så det er ingen ny relasjon på gang. Og som du er inne på, ting har egentlig aldri fungert bedre heller. Sjappa går kjempebra, det er masse flinke folk her. Relasjonen liksom Nordnett i en nordisk sammenheng kunne egentlig ikke vært bedre, og har aldri vært bedre. Så at det er et klassisk tilfelle av «it's not you, it's me», jeg må finne på noe nytt. Men det er kanskje også noe av grunnen til at det føles naturlig nå, da, som du er inne på, at ting funker så bra. Da. Fordi jeg ville nok hatt mye verre for å liksom forlatt skuta hvis den var i ferd med å synke, eller forlatt et hus som sto i brand. Men det funker utrolig bra. Mange flinke folk her, samtidig som det også er en rolle som krever ganske mye. Det er liksom en rolle som krever 110%, da, og jeg har lyst til å gi meg mens leken er god, og mens integriteten fortsatt i behold, hvor jeg føler at jeg har stått og gitt 110% i jobben hele veien også. Så at, men det med blandet følelser selvfølgelig, og en viss separasjonsangst etter 18 år, for jeg kan virkelig vanskelig forestille meg en bedre arbeidsplass, bedre kolleger, et bedre purpose, og en mer meningsfylt jobb enn det jeg har hatt gleden av å ha de siste 18 årene. Men all good things must come to an end, og etter 18 år så er det kanskje sunt å åpne et nytt kapittel og prøve på noe nytt også. Ja. Og hva står det i det kapittelet? Hva skal du gjøre nå? Jeg har fått masse spørsmål om skal du begynne å trede aksjer nå? Nei, det skal jeg ikke. Det er hverken smart nok til, eller har kognitiv kapasitet til, eller ikke minst disiplin til. Og andre spør, da skal du bli pensjonist nå da? Nei, det skal jeg heller ikke bli. Jeg tror hvis du ikke har noe fornuftig å ta deg til på hverdagen, så går man fort på veggen. Men det er ikke 100% klart ennå. Det som er klart er at jeg skal bli min egen sjef. Jeg skal jobbe i mitt eget selskap. Har en ambisjon om å fylle det da med en viss type oppdrag som kanskje et håndfullt styreverv, kanskje drive noe konsulentrådgivningsvirksomhet, hvis det er noen som har behov for min erfaring og kompetanse. Så kommer jeg til å bruke litt tid på investeringer også, fortsatt på Nordnett-plattformen, men også kanskje se litt til det unoterte via noen venture startups, spesielt hvis de riktige mulighetene dukker opp, så kan man være interessert å investere noe der. Også hvis det finnes noe som jeg kan bidra til at kan bli en suksess. Da. Så at det er vel liksom planen litt going forward. Helt hva det blir rent konkret, skal jeg jo jobbe litt med utover høsten for å prøve å lande. Akkurat nå sitter jeg og også jobber litt med liksom min strategiske allokering, hvordan skal porteføljen min se ut litt rann. Sant, for du har fått litt penger å forvalte, Anders. Det er ikke noen hemmelighet, jeg vet du ikke liker det her, men det er ikke noen hemmelighet. Det sto i Finansavisen november 2020, da Nordnett skulle på børs, at du hadde aksjer til en verdi av 20 millioner kroner. Nå har jo aksjekursen gått opp i hvert fall 50% siden den gang, så det er i hvert fall 30 millioner der. Så du har jo litt penger å forvalte også. Ja, og det er jo litt av grunnen til også at man liksom er såpass privilegiert at man får muligheten til å faktisk kunne gjøre noe på egen hånd og satse på egen hånd, er jo for at man har det fuck you money for å gjøre det litt. Dog liksom, jeg tror, ja, jeg er ikke så glad i å snakke om størrelsesordner, men uansett om man har 500 000, 3 millioner, eller 10 eller 20 millioner, liksom, så er det mye penger for alle folk i sine faser, så det å ha et fornuftig tilnærming til hvordan man skal plassere pengene og jobbe både liksom strategisk og taktisk med allokeringen sin, det er nok lurt uansett. For du er 47 år, det blir ikke noe sånn FIRE-bevegelse. Financial independent er du jo, men retire
Øli har du altså ingen planer om? Nei, ingen retirement her. Men jeg ser jo litt fram til også å jobbe litt mer med investeringer også, selv om jeg tror 90% av min portefølje vil bestå av indeksprodukter og også noe renteprodukter, fordi du får jo plutselig 5-6% basically risikofritt i markedet, i stedet for å jakte en yield i aksjemarkedet på kanskje en prosent eller to over, så kommer det mye til å være plassert der, og så har jeg kommet av en portefølje som 10% av den kommer til å være mer krydder og kanskje prøve å bygge en portefølje av både kvalitetsaksjer, men også hvor man prøver å finne litt interessante vekstcase. Og det ironiske, tror jeg, er at når jeg kommer til å sitte med det her, at 10% av porteføljen kommer jeg til å bruke 90% av tiden på, og sannsynligvis ha dårligst forutsetning for å slå markedet med. Men det er jo morsomt da, som vi har snakket om mange, mange ganger. Ja, altså, det er en på en måte yield i det også, læring, kunnskap, det å være koblet på, som man ikke skal undervurdere, og ja, det her med å liksom slå indeks også, synes jeg er litt overhypet, fordi det er mye viktigere å delta, sånn som jeg ser det. Men la oss gå tilbake til starten. For 18 år siden, da du startet i Nordnet, da var Nordnet lite, kjappe, liten utfordrer. Fortell. Ja, selskapet og for så vidt det finansielle markedet har utviklet seg masse på de her 18-20 årene. Det er jo et lite liv man har vært der. Selv om liksom en ting i Nordnet som fortsatt er det samme, selv om det har liksom gått fra en liten, ubetydelig aktør til en mye større aktør i det norske markedet, er at Nordnet føler jeg fortsatt drives av den samme liksom gløden og lidenskapen om å gjøre sparing og investering mer tilgjengelig, mer lønnsom, og enklere for folk flest. Da. Så det har vært det samme hele tiden, men åpenbart da, etter at jeg tråkket inn som nummer 4 på Oslo-kontoret etter Lars, Erik og Tonje, så har det skjedd utrolig mye. For typ 18 år siden så satt vi og sendte ut rekommenderte brev for at det var sånn kundene identifiserte seg. Hvis de ikke hadde vært en sånn notarius publicus, så sendte inn ID-bekreftet kopi og så videre. Vi satt i Microsoft Outlook og servet kundene på e-post. Vi sendte ut CD-roms med Vintrade, som var vår realtidsapplikasjon for de mest aktive kundene. Mobilen, som alle lever sine liv på i dag, det var jo bare brukt til telefon og SMS i beste fall. Det fantes ikke noen apper. Vi hadde VoiceTrade, var vår stemmestyrte aksjehandelstjeneste på den tida. Og da var det sånn at du ringte et 815-nummer, og så sa du, hva er kursen på Statoil? Og da sa de, kursen på Telenor er 120 kroner. Og så sa de, nei, hva er kursen på Statoil? Kursen på Tomra er 14 kroner. Og så, kjøp Tomra da. Kjøper Statoil. Det var liksom, det var ikke stemme recognition i det hele tatt, da, men det var likevel liksom cutting edge technology. Da. Vi forsøkte å liksom gjøre produktet mer tilgjengelig og enklere for folk flest. Da. Det var enkelte som kanskje trønder det var en dårlig dialekt å bruke, men ja, det er funnig å se hvordan markedet utviklet seg også, både liksom også se på den teknologiske utviklingen i løpet av de her 18 årene, hvordan internett har modnet, liksom, hvor enkelt det er å gjøre endringer, og hvor raskt ting skjer i dag, kontra den gangen. Regulatorisk så er det et helt annet landskap i dag enn for 18-20 år siden. Det var jo liksom før MIFID og før GDPR og AML og alle de her 700 forskjellige forkortelser som har kommet fra EU da, på regulatorisk side, ikke sant? Så det var en helt annen verden å drive butikk den gangen, altså. Mm. Og også børslandskapet, hvordan det har endret seg på den tiden, så var jo 100% av handlene i norske aksjer på Oslo Børs. I dag er 60% av handlene på Oslo Børs, resten handles jo på dark pools, eller internt i investeringsbanker, eller på andre markedsplasser. Hvordan dynamikk blant spillerne i markedet forandret seg ved inntog av liksom high frequency traders og algoritmehandel, hvordan en del av Nordnes sin kundebase som faktisk da satt og utnyttet feilprising og manuelt fulgt med ordrebøker, hvordan de har blitt utkonkurrert av datamaskiner og hvordan man måtte tilpasse seg et nytt marked. Det som var veldig flott den gangen var jo også at man hadde full transparens på børsen. Man kunne se til enhver tid liksom, i alle aksjene hvilke meglerhus som var kjøpere og selgere. Man kunne hele tiden se hva et meglerhus hadde kjøpt
kjøpt og solgt, og hvilke posisjoner de har tatt. Det har blitt en liksom darkness da, gradvis, så at alt har ikke blitt bedre. Mye, og det meste har blitt bedre, men det er også ting som har gått i feil retning. Mm-hmm. For nå har Nordnett Nordens største meglerhus, og vi kniver vel med DNB Market, som må være største norske meglerhuset på Oslo Børs. Ja, jeg tror i en sånn norsk sammenheng så har vi en ganske sånn sementert rolle på, hvis du ser på, bare på meglerstatistikken fra Euronext Oslo Børs, så har jo Nordnett størst markedsandel der. Det har vi hatt de siste årene. Og i en sånn europeisk sammenheng så er det jo en eller annen investeringsbank. Fordi det er også litt spesielt da, fordi vi får tilsendt månedlige rapporter på vår størrelse på Oslo Børs, men vi får bare vite vår relative posisjon, hvor vi er, liksom er vi nummer 1 eller 2 eller 3 og så videre. Vi får ikke vite hvem som er foran oss eller bak oss, og så videre. Så at det er helt anonymt. Så vi tipper at DNB er den nest største aktøren, men vi vet ikke da. Og så er jo sånne ting sånn som det er vanskeligere å si om man er størst også, fordi Nordnet har jo en smart order router, eller sånn, en funksjonalitet som sikrer våre kunder best mulig pris når de handler på Oslo Børs. Alt går via Euronext, fordi de har en tjeneste som skal liksom automatisk sikre det, mens andre har kanskje at de plasserer mer av ordrene sine på andre børser, da, så at det er vanskelig å holde oversikt over hvem som er størst, og sånt, men at Nordnet har en solid nummer 1-posisjon blant aksjehandel i Norge, utvilsomt i dag. Men du startet ikke som landsjef med en gang, du var konsulent i starten, som du sa, men allerede i 2007 ble du da sjef for Nordnet Norge. Altså, jeg fikk jobben i Nordnet i 2005 og ble ansatt som en slags prosjektleder, forretningsutvikler. Jeg kom jo fra Accenture og jobbet som konsulent i 4-5 år der innenfor bank og finans. Og så var det han som var med å starte opp Nordnet i Norge, Lars, da, som tok kontakt i forbindelse med at de kjøpte opp Stocknet i 2004. Og så ringte han og sa at, og vi hadde studert på Handelshøyskolen sammen, så ringte han og sa at du, nå har vi kjøpt Stocknet, jeg vil ha behov for noe prosjekt, forretningsutvikler, kompetanse. Jeg kunne tenkt at jeg begynte å jobbe hos oss. Og da begynte jeg da å jobbe i 2-3 år da, med forskjellige ulike prosjekter, både med integrering av Stocknet-kundebasen, men også med utvikling av realtidsapplikasjoner og skattetjenester og CRM-systemer. Jeg satt et år i Stockholm og jobbet bare med utvikling av det som var den nye webben som vi lanserte i 2007-2008, som den som ble lansert for 3-4-5 år siden erstattet da. Så jeg fikk en veldig sånn god og variert bred erfaring allerede fra starten i Nordnet. Og så slutta jo han forrige sjefen, og da fikk jeg tilbud til rollen om å ta over ansvaret for Norge. Og det var jo i 2007, rett før finanskrisen smalt, altså det var en bra ilddåp og en start på en sånn karriere. Det var en tøff start, for da vil jeg tro at kundenes porteføljer, det var stort sett aksjer den gangen også, og aksjemarkedet halverte seg jo, og vel så det, fra topp til bunn der. Da var det mange misfornøyde kunder som kom med økonomiske problemer og så videre. Fortell litt om det. Ja, det var veldig tøff, men lærerik start. Det var mange kunder som tapt penger og masse penger, og hadde jo liksom, var nesten ikke tørr bak ørene i sjefstolen før jeg hadde voksne mannfolk som satt på kontoret og gråt, da, fordi at de hadde tapt alle sine sparepenger. Alt de hadde investert, de hadde ikke snakket med sin ektefelle om at de hadde investert på børsen. Så liksom, hvis vi ikke finner en måte å ettergi den gjelden, for de hadde lånt penger også med sikkerhet i det her, så kommer jeg til å bli skilt, og da vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Liksom. Så at man fikk raskt en veldig tydelig påminnelse på at, fordi når du jobber i bank og finans, så blir det fort, liksom, det blir tall, og representerer tall det du gjør, da, uten at du får et større liksom, forhold til det, men det, her, det å liksom forvalte og ta vare på pengene til folk, og det er en tillitsgreie, og pengene de representerer fleksibilitet, frihet, fremtidsmuligheter, familieplaner, og så videre. Og det å se, liksom, få respekt for det produktet du leverte, det var en veldig sånn sunn, selv om det var en blytøff start, så var det en sunn påminnelse om faktisk viktigheten av det vi gjør, da, og viktigheten av at det gjøres på en skikkelig måte, men også viktigheten av at kundene får god kunnskap og forståelse om måten de plasserer pengene sine på, så de er aktivt, bevisst og forstår den risikoen de tar med pengene sine. Men hva sa du til de voksne mannfolkene da, som satt på kontoret ditt og grein?
Nei, man måtte jo selvfølgelig vise forståelse for den fryktelige situasjonen de hadde kommet i, og i de tilfellene hvor man hadde lånt penger og hamnet i en gjeldssituasjon, så måtte man jo prøve å finne gode løsninger for å få dem til å betale tilbake den gjelda da. Men Nordnet som kommersiell aktør og kan jo tilpå i liksom ettergi den der type krav mot kunder, og det blir en sånn prinsipielt liksom veldig vanskelig hvis man begynner med det, så der måtte man stå hardt på det, men det liksom, man kan ha en tydelig hånd og samtidig ha med seg hjertet når man er i et sånt møte, da, tenker jeg. Vet du hvordan det gikk med noen av de kundene? Var det noen som tok livet av seg, vet du det, for eksempel? Nei, det tror jeg ikke. Det var det nok ikke. Håper ikke det. Ja. Men du har jo fått vært med på veldig mye disse 18 årene. Hva er du mest stolt av? Jeg er jo ekstremt glad i å se resultatene av det man gjør, og få lov til å være med og make a difference. Og det har skjedd så mye i løpet av de her drøyt 18 årene at det er vanskelig å trekke frem en enkelt ting. Men jeg har da vært så heldig, sammen med mange dyktige kollegaer underveis, har fått lov til å være med og forme og påvirke det norske spare- og investeringsmarkedet til det bedre, tror jeg, for private sparere og investorer. Og det er man jo utrolig stolt over. Og så er det jo hele den reisen til Nordnet, som du var litt inne på. I 2005-2006, når vi startet, så hadde vi aksjefondskonto, vi hadde aksjehandel. I dag så er det mer eller mindre en komplett plattform for sparing og investering, med et fullt utbud av liksom, lånemuligheter, pensjonsmuligheter, fondstorg, med masse funksjonalitet og tjenester, en brukervennlig plattform, så liksom, den utviklingen har vært helt enormt og fått lov til å være med på en sånn glede. Og så er det jo hele den liksom, merkevarereisen til Nordnet også, hvor man har gått fra å være en type liksom, nisjeaktør til ikke liksom, et household brand riktig enda, men i ferd med å liksom, bevege seg i den retningen og bli en solid, tydelig aktør liksom, i det norske markedet. Så liksom, vi har fått jobbe med oss sammen med ulike produkter og tjenester vi har levert, liksom, men liksom, alt fra startet jo egentlig med investeringskonto og unit-link-produkter i sin tid, også Fondstorg, IPS, Ask, PKB, EPK, lansering av den første appen for iPhone, vi har lansert Superfond og Superlån, Nordnet Markets, aksjelåneprogram, Private Banking, Active Trader-konsepter, boliglån, Nordnet-bloggen, konseptet Pengepodden, jeg har fått vært med på å bli avnotert, eid av Private Equity, jeg har fått vært med på oppkjøp av Netfonds integrasjon, av Netfonds-butikken. Utrolig masse spennende som har skjedd i løpet av de her 18-20 årene. Så det er nesten vanskelig å liksom plukke ut en enkelt ting, liksom, for det er liksom totaliteten som egentlig... Mm. Sånn, ja. For da vi kjøpte Netfonds, var det 2019, da tok vi et virkelig steg, for da kjøpte vi... Altså, størrelseforholdet på Nordnet Norge og Netfonds var at Netfonds var kanskje halvparten av vår størrelse cirka, og da ble vi veldig mye større i det norske markedet. Ja, Netfonds og Nordnet var jo liksom nemesis, de liksom nærmeste konkurrentene, men flesteparten så jo på oss som konkurrenter, men vi var jo mer kolleger, for det var ingen av oss som hadde en strategi om at man skulle egentlig ta kunder fra hverandre. Hele liksom plattform-nettmegler-strategien har jo vært å ta kunder fra de etablerte storbankene, det er der man hentet det fra, men så er det lettere å sammenligne de her to like dyrene, Nordnet og Netfonds. Og når han, ildsjelen og pioneren som startet det selskapet, dessverre avgikk, da, så ville jo ikke arvtakerne der videreføre det, så de gikk jo og undersøkte strategiske muligheter, som det heter på finansspråket, og i en sånn sammenheng så var jo Nordnet en perfect fit, ikke sant, med nesten liksom, identisk produkt- og tjenesteutvalg, kundegrunnlaget mer eller mindre det samme, prisene var nesten det samme,
med, så, så liksom, det, det ble som hånd i hanske, da, så at det er vanskelig å se for seg hvem andre som kunne ha oppnå større synergier og fordeler ved å, ved å kjøpe det. Og så var jo de kjempegode på, på verdipapirbelåning, og, og spesielt de bitene der som Nordnet ikke hadde fått det helt, så, så det var en viktig grunn også å prøve å ta vare på det når man tok over det. Så prøvde å liksom, ja, så man skulle migrere kundene over på en god måte, samtidig som man forsøkte også å ta deler av produkt- og tjenestetilbudet hvor Netfonds åpenbart var flinkere enn Nordnet for å legge det på Nordnet-plattformen. Så åpenbare synergier der, men jeg tror egentlig den største verdien i retrospekt er hvordan det sementert Nordnet sin rolle som en nummer en aktør i det norske markedet. Hvordan man virkelig da når den her flodbølgen av interesse for sparing og investering, aksjer og aksjefond, tok av allerede i 2019 og liksom eskalert gjennom covid, så, så var det bare Nordnet som var alternativet til de etablerte storbankene. Og sant, enorm kundetilstrømning, da, så verdien av å liksom være en tydelig nummer en i den perioden, tror jeg overgikk egentlig de synergiene og gevinstene man fikk via oppkjøpet. Så det hadde vært en ekstremt vellykka, og Nordnet har hatt flere vellykka, da, både med Stocknet i 2004 og Netfonds integrasjon av kundebaser. Vi har tilsvarende erfaring med, fra andre nordiske initiativ også. Veldig god på der, ta imot kundestokker og oppnå stortidsfordeler og synergier på det. Helt enig, der er Nordnet kjempeflinke. Det er også benytte muligheten, være rask til å gjøre gode oppkjøp. Der er Nordnet særklasse, vil jeg si. Det er veldig gøy å se at vi er så frem i skoene akkurat der. Vi må også snakke litt om pengepodden, Anders, fordi at du var jo veldig delaktig i flere år. Den startet opp i 2015, hvis du husker riktig. Fortell litt om starten og utviklingen der. Ja, der var vi veldig tidlig ute da. Vi skal sies at vi var inspirert av Sparpodden da, vår søsterpodd i Sverige. To gode Nordnet-kolleger på den tid i Nordnet Sverige som startet opp den, og det ble en veldig stor suksess, så vi ble veldig inspirert da for å se om vi kunne gjøre noe tilsvarende i det norske markedet. Og det som, det var jo helt nytt, det var ingen kommersielle aktører som hadde etablert podcast som en arena, en kommunikasjonskanal. Det var liksom radioresepsjonen og etablerte liksom radiokanal som bare la ut episoder som har gått på radio på podcast-mediumet. Da. Så vi var veldig tidlig ut da, i 2015 med å etablere det, og det ble jo en suksess, og det er ganske smått utrolig at her sitter vi da 8 år etterpå, og jeg tror det er noe av suksessen i Pengepodden også, at på de 8 årene så har det blitt lagt ut en ny episode hver eneste torsdag, uavhengig om torsdagen er 17. mai, eller om det er julaften eller nyttårsaften. Det er konsistensen knyttet til det. Og så gjorde vi noe litt lurt i starten, var at vi tenkte at dette må være av og for kundene. Så at vi bestemte oss for å gjøre 10 episoder, og hvis vi fikk over x 1000 lyttere, så skulle vi fortsette. Og det var vi tydelige med da, når vi satt i gang også. Så vi håpte jo på at det skulle bli en sånn, dem som likte det, skulle snakke om det. I tillegg så fikk vi den tette koblingen med at vi ønsket at kundene skulle være med og sette agendaen og bestemme temaen. Fordi det er jo en slags fordel da, fordi du prøver hele tiden liksom å finne kundebehov og dekke kundebehov, og i stedet for å sitte og gjette da, liksom, hva er kundene ønsker å høre om, så engager vi på sosiale medier da, ved å få dem til å fortelle hva de ville at vi skulle snakke om, som gjorde at du fikk en sånn slags synergieffekt og en positiv spiral på det. Så det der med konsistens, det å liksom forsøke å være tett på kundene og hva de vil høre, og i tillegg liksom med en tydelig ønskestrategi om at når man sitter og hører på Pengepodden, og når man legger på røret etter om det var 30 minutter eller 60 minutter, så skal man være litt klokere, i litt bedre stand og ha litt bedre forutsetning når man skal plassere pengene sine etterpå, var målsetningen. Så liksom, konseptet med å liksom formidle kunnskap er jo helt fantastisk her, i et sånt format som det der. Så at, det var en stor suksess. Selv om episode 1 var ingen suksess i det hele tatt, da, for det var jeg og Karl Oskar da, som kjørte inn første episoden. Det er jo alltid litt sånn nerver. Første gang man gjør en podcast, og man sitter der liksom sånn, det her blir rart, og så videre. Så vi satt oss i studio, og mannet oss opp, og fighta oss gjennom den første episoden og kleska high five etterpå, liksom, ja, men det her fikk vi til, og så skulle vi høre på episoden, og så faen, det var ingen som hadde satt på record. så at det var ingen stor suksess akkurat den første episoden, men egentlig så var det et slags hell i uheld, fordi det ble en slags generalprøve, så vi fikk liksom egentlig varma opp og ja,
jeg vet ikke om første episode nødvendigvis går liksom inn på podtoppen sånn kvalitetsmessig, fordi det, liksom, det handler litt om å finne formatet og finne stemmen sin og så videre, men andre episoder, når vi faktisk trykker på record, ble faktisk vesentlig bedre, så det ble faktisk en litt bedre episode av det til slutt. Da. Så bra, og nå er vi jo rundt med 15 000 ukentlige lyttere i snitt, så ligger vi jo i toppen blant norske økonomi- og finanspodcaster, så det, der har vi virkelig... viste muskler. Nei, men pengepodden har vært en kilde til glede og inspirasjon også, for jeg har fått så utrolig mye positive tilbakemeldinger fra kunder og lyttere, og har jo fått laget min fjerde andel av pengepodden-episode også. Det ble vel et par hundre stykker til slutt, tenker jeg. Sant. Og 18 år, det er lang tid. Du har fortalt litt om det, noen kjipe opplevelser, men du har noen flere historier også på den negative siden. Fortell om det også. Ja, nei, det er jo ups and downs i livet, i parforhold og i aksjemarkedet, så alt har ikke bare gått på skinna. Vi har gjort vår fjerde andel med feil, og ikke alt har vært like gøy da, selv om i det store så er det nesten utelukkende bare positive minner, men vi har jo gjort feil selvfølgelig. I 2013 så kanskje var liksom noe av det jeg svettet mest over, var når vi, første året vi skulle rapportere fond til Skatteetaten på egen hånd, fordi tidligere så lot vi VPS gjøre det for oss, men vi klarte ikke å få den på desimalene våre, så vi rapporterte, jeg tror det var en 6-9 nuller for mye i gevinster, så at i stedet for at en kunde fikk 1000 kroner i gevinst på en fondshandel, så fikk en 1 milliard, ikke sant, og da var det 28% skatt på det også, så fikk jeg 280 millioner i baksmeld, da kunne tenkt deg når du åpner skattemeldingen, og håpe at du skal få igjen penger, så at nei, det var jo selvfølgelig kjedelig, og da var det 2500 kunder som fikk så grove feil, da, så at vi måtte jo gå ut proaktivt, og fikk jo helt siden i Dagens Næringsliv, liksom, for bare liksom, beklaget, her har det skjedd feil, forklart hvorfor, og så videre, og vi satt jo da i basically liksom, dag og natt da, i flere uker, liksom, og regnet gjennom hver enkelt av de 2500 kundene, og sendte ut brev til dem med riktige opplysninger, og patchet opp det, så at nei, det var en morsom historie i etterkant, men det har jo vært sånne type ting, men overall så har vi jo vært en good guy, vi har vært veldig på kunstlag, så har vært veldig mye positive tilbakemeldinger og en stor heia-gjeng egentlig, men så liksom har det jo vært i tilfeller av også, og det må man si liksom var uvant når man innførte plattformsavgiften for fond i sin tid, og også når man tok over nettfondskundene, liksom, hvor man står i en shitstorm av negative tilbakemeldinger på blogg og i sosiale medier. Det er jo kjempegøy, men det er utrolig lærerikt og utrolig verdifullt å stå i den stormen da, og det å svare på kundene og så videre, og engasjere seg også i det dårlige, fordi det er liksom flipsiden of the coin da, når vi har en såpass åpen og transparent profil, at vi er der ute og kommenterer alt som er bra, da må du også være der når ikke ting er så bra da. Og det er jo ting som liksom har vært kjedelig, men som også har vært nyttige da, å få med seg. Noen lyttere vil kanskje huske din og Karl Oskar sin opptreden i NRK Folkeopplysninga i 2016, for den husker jeg, og den har jeg sett, den ligger ute, i hvert fall klipp ligger ute, der du og Karl Oskar konkurrerte mot ei ku som dreit på et jorde på forskjellige skilt hvor det sto navnet på en aksje, og en spåmann og rosabloggerne Sofie Elise og Erlend Elias. Hvordan synes du det var? Nei, vi tappte jo mot rosa-bloggerne, men vi slo kua av spåmannen i alle fall. Da. Det var jo noe. Men for dem som ikke har hørt om folkeopplysningen, så var jo det et sånt programkonsept på NRK som hadde som hensikt og mål om å motbevise litt sånn etablerte sannheter, liksom at hvor nyttesløst det var med resirkulering, eller hvor egentlig lite miljøvennlig du var når du kjøpte en elbil, og så videre. Så denne, hadde de jo en episode om økonomieksperter, da, om det var, er det flaks eller kunnskap som gjør at
de gjør det bedre i aksjemarkedet, så vi kunne gjort litt bedre due diligence på vår deltakelse der, fordi de ringte jo og spurte om vi skal lage et program på NRK som handler om folkeopplysning om aksjer, som er liksom i kjernen av det vi brenner for, ikke sant? Så vi fikk jo blod på tann, selvfølgelig skal vi være med på å utdanne det norske folk i hvordan man skal tenke og forholde seg når man skal plassere penger i aksjemarkedet. Men hele programkonseptet handlet jo om egentlig at vi skulle mislykkes, så det kom jo som en liten overraskelse når vi fikk komme inn i studio siste dag, og Kua var ikke i studio da, men Sofie Elise og Ellen Elias og han kinesiske spåmann var der da, så ja, nei, det følte seg litt lurt, men i ettertid liksom, så har det jo også bare vært gøy det, og det var jo, jeg tror det var 3 måneders tidsperspektiv på de investeringene vi gjorde da. Vi hadde jo langt mindre volatilitet da enn Ellen Elias og Sofie Elise, så vi trøstet oss med det. Men jeg håper jo at hvis for eksempel det har vært snakk om å prøve oss å få avkastning på pengene sine i aksjemarkedet over en 3 eller 5 års periode, så håper jeg at vi kanskje hadde slått dem nå. Men det er jo liksom sånn, hvis du skal ha en dags tidsperspektiv på dine aksjeinvesteringer, så er liksom en dag, da er 50-50% sannsynlighet om du liksom tjener eller taper penger. Hvis du går til 10 år, så er liksom 95% sannsynlighet at du tjener penger, ikke sant? Så det var alt for kort tidsperspektiv. Men det ble bra underholdning av det, og det var bare gøy, liksom. Så hvis man virkelig skal peke på noe trist som man har vært med på, så er det de kjedeligste kundehistoriene, hvor kunder virkelig har mislyktes på plattformen vår. Mm. Og tapt store penger, som du vinner på. Men vi har jo en hel del kunder som har blitt rike på plattformen vår også. Jeg har jo hørt fra kundesenteret at det er jo personer som har suttet med Tesla-aksjer. Det er jo den aksjen som våre kunder har plassert mest penger i, det er jo 2-3 milliarder, det er flere milliarder kroner i bare Tesla-aksjen. Og mange av de har jo vært med i veldig mange år, da aksjekursen var i 10, 20, 30 dollar, og nå har den blitt splittet også, og gjort flere 1000%. Og det er klart, hvis du starter med 100 000 da, og får noen 1000%, så blir det jo mange millioner av det. Mhm. Så det er jo veldig gøy det også. Ja, det er jo det vi gjør, og det som er hele hensikten, å prøve å hjelpe folk til at de lykkes når de plasserer sparepengene sine, og når de gjør sine investeringer. Dog, det trenger jo ikke å handle om at man skal ha flere 1000% avkastning, fordi det handler om å ha en plan og en tilnærming som gjør at du kan velge den risikoprofilen som passer deg ut fra den tida du ønsker å legge i den kunnskapen du har, så selvfølgelig kjempegøy med de her som har truffet planken og funnet den kula som har gjort det kjempebra, men det viktigste er at, tenker jeg, at folk har et bevisst og aktivt forhold og velger det som passer for dem da, om det er at de forsøker å jakte 5% i året, eller 10% i året, eller om de forsøker da å finne den kula, det er bare opp til dem. Og nå, jeg jobber jo mest med fond og pensjon, og for ikke så lenge siden så jeg at mer enn halvparten av Nordnet-kundene sine fondsmidler er nå plassert i indeksfond. Og det er da dobbelt så høy andel som norske privatpersoner for øvrig i landet, som har da 24-25%. Og det tenker jeg er veldig positivt, for da er det mindre sjanse til å rå feil. Vi ser også at indeksfondkundene, de eier fondet lenger enn de som sitter i aktive fond, der er det mer kjøp og salg, og da enda større sannsynlighet for å trå feil når det gjelder timing. Mm. Er du ikke enig at det er veldig positivt? Veldig positivt, og jeg tror det gjenspeiler at vi har en veldig aktiv og bevisst og kunnskapsrik kundestokk som forstår dynamikken i markedet, og som skjønner at det kan være vanskelig å slå indeks over tid, og som er bevisst kostnadene, som gjør at du får en høyere andel der, og vi har hele tiden sett at Nordnet, og når du er en selvbetjent plattform, så har du aktive og bevisste kunder som i større grad velge kostnadsattraktive produkter og tjenester. Da. Det er lettere via et rådgivningsapparat å selge dyre, dårlige produkter enn det å selge det digitalt. Mm. Det er veldig positivt. Hva tenker du om Nordnets reise videre? Vi har 1,8 millioner kunder i Norden, knappe 400 000 i Norge. Kan vi vokse så mye mer?
Å oh, ja, ja, ja. Jeg kommer til å følge Nordnets reise videre tett, både som kunde og aksjonær. Jeg har tenkt å selge aksjene mine, fordi at jeg har troa på utviklingen videre for det her selskapet. Og sånn som jeg ser det, så har egentlig reisen bare så vidt begynt. Det store potensialet er fortsatt ikke tatt ut. Og vi har vært litt inne på det, liksom, at Nordnet har en ekstremt solid posisjon innenfor børs og aksjer, og vi må jobbe knallhardt for å beholde den og videreutvikle den. Men sant, hvis vi ser på Aksje Norge / VPS-statistikk, så er jo over en tredjedel av privatkundene som eier enkeltaksjer, de er Nordnet-kunder i dag. Og ser vi på hvor mange privatkunder som tilkom til aksjemarkedet i fjor, så var 2 av 3 kom til Nordnet. Så der fortsetter vi liksom å vokse og befeste vår posisjon. Men ser man til fond og pensjon, så er vi fortsatt en liten miniputt da, innenfor det. Vi er ferd med å liksom få en tydeligere posisjon innenfor fri fondsparing, men på pensjonssiden, sånn, ta antall egen pensjonskontoer som finnes der ute, det er ja, 1,8-2 millioner nordmenn som har egen pensjonskonto. 14-15 000 er det hos Nordnet, liksom. Så der er det jo enormt potensiale. Og jeg tror liksom det vi kan liksom forklare liksom for Nordnet sin reise, vi har tatt den første delen av reisen, den mest krevende reisen. Det vil si vi har liksom fått tak i de kundene som har interesse og som har kunnskap, og alle dem som syns det er kult med aksjehandel på 7-8 markeder, og det å velge mellom 100 Norgefond når man skal investere i et Norgefond, de som syns det er kult å se på Sharpay Show og høre på Pengepodden og en time intervju med forvalteren for å liksom bli bedre kjent med han, det er kanskje liksom, hvis vi er snille med oss selv, så er det liksom knappe 10% av markedet. Det er ikke 10% av markedet som er der. De kundene har Nordnet tatt i dag. De siste 90-95% av markedet, de som er litt mindre interessert, litt mindre kunnskapsrike, som ikke ønsker å bruke like mye tid på sparing og investering, men som allikevel ønsker å ta kontroll og ta makt over sparepengene sine, der finnes det et enormt potensial. Og der handler det om at man må begynne å forenkle og pakettere tjenestene i mye større grad, og komme ut med en value proposition som er litt enklere for de kundene. Og den reisen, den har man bare så vidt begynt på. Helt riktig. Og også, hvis du ser på størrelsen på hvor mye har norske privatpersoner plassert i enkeltaksjer, i fond og pensjon, så får du et trappetrinn, for at det er minst færrest milliarder i enkeltaksjer, og så er det da flere i fond og flest i pensjon. Og Nordnet har jo som en ambisjon om at man skal være førstevalget innenfor sparing og investering i de nordiske markedene. Og skal du være det på sikt, så må du være vinneren innenfor pensjon. Fordi det kommer til å bli det gigantiske markedet, i og med at man har ikke trygdesystemer eller en arbeidsstokk som har råd til å liksom betale pensjon for fremtidige generasjoner. Så alle må spare mer, enten vi er arbeidsgiver eller på privaten, og det markedet kommer til å bli enormt. Sant. Ditt beste råd til våre kunder, både for ferske 18-åringer som endelig får lov å investere pengene sine selv, og til mer erfarne kunder da, som har noen år på baken, og en større pengesekk de skal investere og ta vare på. Ja, det var et stort ask. Men ja, man har jo liksom vært der noen år og ser jo liksom, for det første må man få lov til å si at enormt positiv utvikling i kunnskapsnivå blant norske sparere og investorer de siste 18 årene. Og det handler blant annet om at liksom informasjonen og kunnskapen og opplæringen er så utrolig mye mer tilgjengelig. Vi har podcast og video og alt det som finnes på nett og så videre. Så jeg er imponert over hvor mye kunnskap det finnes blant kundene, og det er så bra, fordi grunnleggende så er det «the more you learn, the more you earn», tenker jeg. Så at skal du bli, liksom, jo mer du kan om noe, jo bedre du kan det, jo mer sannsynlig er det at du vil lykkes med det. Det gjelder for alt i livet, også med investeringer. Så liksom starte der om å hele tiden søke kunnskap, det å ha en plan og en tanke og en bevisst tilnærming til hvordan du plasserer pengene dine. Forstå og akseptere den risikoen du ønsker å ta, og ei valgene dine selv og ta egne beslutninger. Det er liksom, kan du si, sånn, det er grunnmuren litt da. Og så er det en ting som jeg synes at kundene generelt bør være litt flinkere til, er å være mer langsiktig og være mer tålmodig. Det å ha de lange brillene på, for på kort sikt er det veldig mye støy og psykologi, og da kan man
fort havne i psykologiske feller som gjør at man gjør irrasjonelle valg. Så liksom vær tålmodig og ha lang sikt, fordi liksom time in the market er viktigere enn timing in the market. Tiden er din beste venn i aksjemarkedet. Og så synes jeg, i det her med liksom tålmodighet, så synes jeg også at en del kunder har en ambisjon om å bli rik litt for fort, og da må man ha veldig konsentrerte porteføljer og eventuelt bruke belåning. Det er oppskriften det for å bli rik fort, men det er også oppskriften for å ta pengene fort. Så det er liksom sånn, man ser litt uten, ingen sammenligning for øvrig, men hvis Wrexham skal spille mot Manchester City, så liker folk å spille på Wrexham, fordi de har 7,2 i odds, mens Manchester City har 1,2. Og sånn er det litt i aksjemarkedet også. Folk liker å ta et bett på denne underdogen hele tiden, fordi at payoffen skal bli så mye større. Så at, men det, i lange løp så tror jeg lønner seg å satse på de solide kvalitetsselskapene som har størst sannsynlighet for å lykkes. Da. Det er veldig så, godt poeng. Så liksom, det her må liksom og det å liksom ta vare på vinnere og selge unna tapere, er i min verden den enkleste måten å skape en vinnerportefølje på. Dessverre så ser vi ofte at man selger unna vinnerne litt for ofte for å ta gevinst, og så sitter man og koker på taperne for å håpe at de snur en gang. Da. Så det er en motsatt psykologi. Skap en vinnerportefølje ved å selge taperne og ta vare på vinnerne. Sant. For det er en del ferske nybegynnerkunder. Jeg var jo i en paneldebatt under Arendalsuka med Folketrygdfondet og KLP, der Folketrygdfondet hadde invitert oss til en debatt med titelen «Hvorfor satser nordmenn sparepengene på lottoaksjer?». Og der måtte jeg jo si som sant det, at det er en del av våre unge ferske kunder som nettopp går i den lottoaksjefella og kjøper disse doblingskandidatene, disse som kanskje har som ligger høyest opp på avkastningstoppen, rangert etter siste 3 måneder, siste 12 måneder, eller ligger helt nederst. Ja, jeg synes i langt større grad så burde folk ha en litt sånn motsatt tilnærming til det, dem som begynner også, og prøve å bygge en kjerne, så typisk kjernesatellittstrategi, bygge en solid kjerne med kvalitetsaksjer og eller aksjefond, gjerne begge deler, og heller krydre porteføljen med den der type lottoaksjer, da, så at det utgjør en liten del, at man deltar der, og kanskje liksom har håp om å finne en sånn, men at kjernen er noe mer substansielt, og ja, noe mer kvalitet enn det. Det tror jeg mange vil ha tjent på i lengden. Altså. Hvordan vil du plassere pengene dine selv da? Du sa det så vidt, en stor andel indeksfond, også litt rentefond, det overrasker meg litt, men det er jo fordi du skal bevare pengene og ikke doble dem på nytt. Ja, det handler jo om hva man har som ambisjon om å gjøre. Men en solid dose med indeksfond, enkeltaksjer, aktive fond, kanskje litt mer utbytteorientert, og så er jo renta særdeles attraktivt i dag, og spesielt siden risikopremien mot aksjemarkedets avkastning er så utrolig liten i forhold, så er det veldig fristende å putte en del av pengene i det. Da. Mm. I en satellitt så er det jo fortsatt plukke litt kvalitetsaksjer, men der kan man jo også prøve å lukte etter den ene kula og så videre. Så man er hele tiden bevisst i forhold til hvor mye av kapitalen man setter til risiko litt. Da. Så prøv å også ha en ja, det tror du har sagt det mange ganger før, liksom at liksom, diversifisering er jo den eneste gratis lunsjen du får, men det er jo spesielt viktig også å diversifisere hvis du, jo mindre kunnskap du har, jo viktigere blir diversifisering, fordi jo da større sannsynligheten er for at du tar feil med noen av dine posisjoner, tenker jeg. Mm. Da skal vi runde av snart, men vil du si noen avsluttende ord? Har du noe spesielt du vil takke? Ikke nødvendigvis meg, men kanskje andre? Nei, ja, det er virkelig det er mange jeg har lyst til å takke, og selvfølgelig alle de kollegaene man har hatt på reisen her i løpet av de siste 18 årene. Det er alltid sagt det at jeg tror jeg kommer til å holde ut lengre på en arbeidsplass, hvor jeg har gode kolleger, hvor jeg trives sammen med kolleger, hvor det er en bra kultur, heller enn hvis jeg har spennende og interessante arbeidsoppgaver. I Nordnet så har jeg jo vært så heldig å ha begge dele, men i tillegg til det, som en slags prikk over i-en, så har man vært så ekstremt heldig med å ha så aktive og engasjerte kunder, som har virkelig vært
sterkt interessert i produktet ditt, da, som vil engasjere seg i dialogen, som vil gi sin innsikt og dele sin kunnskap. Ta ShareWheel for eksempel, hvor mange kunder er. Ta alle de som er på Twitter for eksempel. Helt fantastisk å ha en så tett dialog og være så nære pulsen til kundene, og hvor de er så engasjerte. Så alle kolleger og alle liksom, kunder, en stor takk for at dere har vært med å bidra til å gjøre de her 18 årene så spennende og så interessant for meg. Og så er det jo selvfølgelig til liksom alle samarbeidspartnere, konkurrenter, bransjekolleger, også alle som har møtt på sin vei. Alle sammen har bidratt til liksom min personlige utvikling, til at jeg har hatt det gøy og interessant på jobben. Og så at man blir nesten litt sånn rørt og sitter her og angrer seg når man liksom tenker tilbake i bakspillet her. Sant. Skulle nesten ha vist den videoen, for vi hadde jo for halvannen uke siden så hadde vi jo en nordisk samling i Stockholm med 650 Nordnet-kolleger. Og der var du så sportig, Anders, at du gikk på scenen i haljettjakke og sang La det svinge med Bobby Sachs. Ja, det er virkelig out of character. Den satt langt inne. Jeg hadde aldri kommet til å gjort det hvis jeg ikke hadde sluttet i Nordnet, og at jeg kunne velge å liksom bare ikke møte opp på mandag og slippe å se folk igjen. Men nei, det var utenfor komfort. Men når det ble som det ble, og jeg gikk jo på den scenen og leverte det jeg kunne, så at det var i mangel på teknikk og finesse, masse kraft og energi. Det er litt sånn som når du kommer hjem fra IKEA med IKEA-møbler, og du ikke får det bruksanvisningen til å fungere, så bare presser du det sammen, og det var det jeg måtte gjøre der. Da. Så at, og det ble jo veldig gøy da, og man fikk jo folket med seg, og det er jo det som også at man må tørre å sprenge litt på komfortsonene, og det gjør man aller best sammen med folk man er trygge sammen med, så at det blir en veldig fint punktum, og en fin måte å gi tilbake noe og bjude på seg selv. Da. Så, ja. Du får 10 av 10 på innsats, på sangstemme, så skal ikke gi noen karakter. Nei, ja, men det var det jeg hadde å bidra med, da, innsats. Så at, ja, takk for det. Sant. Så på vegne av mange kolleger, på alle kolleger i Nordnet, må vi bare si, og på vegne av våre 400 000 kunder i Norge, må jeg bare si tusen takk for strålende innsats gjennom 18 år i Nordnet, og masse, masse lykke til videre. Tusen hjertelig takk, og jeg føler at det er like mye jeg som må si takk for de 18 årene, så tusen hjertelig takk.